programmet presenteres av Pro Series fra Vella. Og piano vaniljesaus fra Tine til sommerens vær. For mange av oss innebærer pollensesongen påkjenninger. Du som har allergi ønsker rask lindring. Vinn kampen mot allergi med Livostin. Virker innen få minutter. Forsterk uttrykket ved hjelp av false lash effect mascara. Max Factor, the makeup of makeup artists. Det meste i mitt liv er som det skal være. Jeg har en veldig bra jobb, fine venner, ja. Men jeg vil jo møte den rette å leve med, da. Det er en ganske liten sjanse for meg å møte noen vi er venner i dag. Og de som finnes der har vært med veldig lenge, så skulle det ha hendt, så burde det liksom ha hendt allerede. Det ville ha vært fantastisk å bli forelsket igjen. Nærmere 2600 går på date hver uke. Match.com. Bli medlem helt uten kostnad. Nå får du smaken av sommer hos ICA Supermarked. Denne uken har vi blant annet ferske svinekoteletter fra kjøttdisken til bare 34,90 per kilo. Og nygrillede kyllinglår til bare 5,90 per hekto. Hos ICA Supermarked. Welcome to the Google Intern Competition. For interns at Google. You're salesman. Oh, are you kidding? Red means no. Green, yes. Dating a fellow intern. You can't date an intern, no. Is a one-night stand considered dating? The next challenge. What? Find the bug. What? The internship. What? På Telenor.no får du alltid de mest populære 4G-mobilene. Og for å bruke farten som den nye mobilen din byr på, er det lurt å kjøpe den med et komplett abonnement hos Telenor. Vi er nemlig den første mobiloperatøren som gir deg 4G på mobilen, og det betyr at du kan surfe opp til 10 ganger raskere. Og husk, nå inkluderer vi fri bruk av minutter og sms i våre mest populære komplett abonnement. Sjekk ut Telenor.no i dag. Tim McGraw, Two Lanes of Freedom. Two Lanes of Freedom. Nytt album fra Tim McGraw. Without you. Ute nå. Embrace your past, but live for now. Hallo, broderen. Det er Jan. Jeg lurer på hvordan det går med deg. Ok. Med NetCom Smart får du fri bruk av både minutter og meldinger, så da blir det kanskje litt lettere å si det du har på hjertet. Som NetCom-kunde kan du dessuten få et ekstra datasim-kort til for eksempel nettbrettet for 30 kroner i måneden. Da får du mer ut av den inkluderte datamengden. Les mer om denne og flere fordeler på NetCom.no. Treningsturene mine skal bli bra, prøver jeg å få til et samspill med bilistene. Når jeg skal krysse en vei eller en avkrøssel, etter de beste tipsene å søke blikkontakt. Når kontakten er etablert, er som jeg er faren over. Oppdag den rene, friske følelsen. Nye Always trusinnlegg nøytraliserer lukt i stedet for å bare skjule den. More than freshness, pure freshness. Hei, stopp! Du også! Såpe med for høy pH kan forstyrre balansen i underlivet. Derfor har Dr. Greve Sensitiv Intimvask lav pH på 3,5. Prøv nå nyheten. Dr. Greve Kremet Intimvask.
Lag en ordentlig middag på under 15 minutter. Kok opp Toro Bergens fiskesuppe. Tilsett den fisken du ønsker. Ha gjerne i vårløk og strimla gulrot. Topp med litt ferske reker. Din egen fiskesuppe fra Toro. Med Viaplay streamer du så mange filmer du ønsker, og hele sesonger av dine favorittserier. Opplev ubegrenset streaming. Les mer på viaplay.no. Viaplay. TV, sport og film online. Noen mennesker bare flyter gjennom livet. I'm really relaxed, you know. Uten den minste bekymring. Så det er lett å falle for sjarmen deres. Be my wife. Yes. How do you do it? What? Tre på rad med Drew Barrymore. Begynner i kveld 21.